Da vi på lufta med et nytt nummer av det som blir kalt Sigdal TV. I dag skal vi snakke om situasjonen her og nå, smittesituasjonen i Sigdal. Vi skal snakke om vaksine, og vi skal ta egentlig litt avsked med Beate Smetbakk, som runder av som kommuneoverlege. Og Beate, den situasjonen som vi nå har rundt oss er jo at vi har smitte på alle bauger og kanter, men ingen smitte i Sigdal registrert per nå. Er det nå fare for at det er det muterte viruset som ligger egentlig oppå hjernet vårt og presser på? Ja, det er det, og det sier jo de nasjonale helsemyndighetene at når man nå får et smittetilfelle, så skal man gå ut ifra at det er det muterte viruset og den engelske varianten, for det er nå så utbredt. De aller, aller fleste prøvene man analyserer viser seg å være det engelske, og når laboratoriene, når de har fått en positiv prøve, så setter de det opp til en sekvensering, sånn at neste dag så får vi faktisk nå svar på om det er en mutert virus. Og vi har det jo rundt oss i både Kongsberg, Øvre Eiker, Modum, Krøsra, Ringerike, Drammen ikke minst. Det er veldig stigende smittetall i Oslo-regionen på alle kanter, også utover Lier, Drammen, Kongsberg og mot oss. Så vi har det ganske nært. Og i den sammenhengen så er det veldig viktig at vi lager oss færrest mulig nærkontakter. Det har jeg snakket om før, men nå er det enda viktigere enn tidligere. Fordi at med dette muterte viruset så jobber smittesporene etter det vi kaller forsterka TISK, forsterka smittesporing. Og det vil jo si at ved et smittetilfelle så må alle husstandsmedlemmene til en nærkontakt sitte i ventekarantene, og også andre nærkontakter til den nærkontakten, altså de du omgås med på jobb eller i sosiale sammenhenger, må i en sånn ventekarantene, altså de må være i karantene til den personen nærkontakten har fått et negativt svar. Og det medfører jo at smittesporerne får en ytterligere større oppgave å holde på med. De må kartlegge enda flere personer. Og så bør kanskje den enkelte innbygger holde enda bedre oversikt over hvem han har vært i kontakt med? Definitivt. Spesielt det, og gjerne færrest mulig. Jeg er veldig på det at man bør, spesielt nå når vi har dette muterte viruset, også lage seg færrest mulig nærkontakter for sin egen del og for smittesporernes del. Og så er du ivrig på det å få sagt det at når nå etter hvert en del innbyggere i Sigdal har fått både første og andre dose av vaksine, så kan de ikke likevel leve som normalt. Forklar. Ja, og det ser jeg jo. Jeg sitter litt sånn beredskapslege når vi vaksinerer i Modum, og det er jo mange av disse eldre som nå har fått dose 2 og er overlykkelig for det, og tenker at nå kan vi leve som normalt, og vi kan ikke det riktig ennå. Hvis man er fullvaksinert, altså fått sine to doser, og kommer i nærheten av noen som viser seg å være smittet, så må man fortsatt i karantene, faktisk. Hvorfor det? Jo, fordi man har ikke helt klart å se om man unngår å smitte videre, og så er det noe med vaksinen er jo ikke 100% effektive. De har veldig god beskyttelse, men man kan jo få sykdommen allikevel. Og når det er sagt, så hvis man får sykdommen allikevel, så vil man jo få et mye mildere forløp enn om man ikke er vaksinert. Så vaksinasjonen hjelper jo, men man har, det er for tidlig i fasen til å kunne si at man ikke smitter videre og den type ting, og derfor har man lagt seg på den linjen fortsatt. Så vi må vente til en god del flere i befolkningen har vaksine. Da vil man kunne begynne å lette på tiltakene, og det vil jo, håper jeg, bli når vi nærmer oss sommeren, hvis vi får vaksinene som vi er forespeilet. Henrik Mørk, beredskapssjef i Sigdal. Den situasjonen som nå kommuneoverlegen beskriver, hvordan reagerer du på den? Hva tenker en beredskapssjef i en sånn spent situasjon?
jeg tenker jo først og fremst så situasjonen som sådan er selvfølgelig alvorlig. Og samtidig så møter vi to forhold. Det ene er at vi godt kjent med hva vi skal gjøre når vi får smittetilfeller. Vi har et godt team som nå jobber både samkjørt og holdt på sagt nærest på autopilot, sånn at organisasjonen godt rigget til å håndtere det som måtte komme av smittetilfeller. Det som krevende oppi det hele, det jo at folk begynner å bli dugelig lei. Nå det jo akkurat omtrent et år siden dette her startet, og vi har i lang, lang tid både håndtert, og vi har forberedt ulike scenarier som har møtt oss. Vi kan jo si at vi sånn sett heldige som foran skjema i forhold til de første prognosene som kom i fjor, da myndighetene jo anslo at en kunne ikke forvente vaksine før mot slutten av 2021. Så sånn sett så er vi heldige som har kommet såpass godt i gang. Selv om det tilsynelatende ser ut til at det tar noe tid til å rulle ut vaksine i så stor grad som vi gjerne skulle ønske. Men det som krevende, det at vi altså beholder roen og beholder tålmodigheten oppe til også å stå imot nå de utfordringene som møter oss på oppløpssiden. For nå begynner syra virkelig å komme i beina, men nå må vi bare bite det i oss, så kommer det nok en vår og en sommer som kommer til å sørge for at dette her blir bedre. Nå raslet jo statsminister Erna Solberg med sammen i pressekonferansen tidligere i Vikva om at det kan komme enda strengere restriksjoner i landet totalt. Hvordan tenker de i Sigdal, må vi forberede sigdalingene også på det? Ja, altså når statsministeren taler til nasjonen, så taler hun absolutt også til befolkningen i Sigdal. Sånn at det må vi absolutt ta inn over oss, og Sigdal følger i øyeblikket altså de nasjonale retningslinjene for tiltak. Så dersom nasjonen strammer til, så vil det gjelde Sigdal. Kommunene kan ha strengere forskrifter, men vi kan ikke ha slakkere forskrifter enn regjeringen foreskriver. I går fikk vi da en sjokkartet beskjed fra helsemyndighetene i landet. AstraZeneca-vaksinen den midlertidig stoppet brukt her i landet. Men i tillegg så har jo da Sigdal fått gi fra seg en del vaksinedoser til Oslo. Og Gunhild Albjørk, du da ansvarlig for vaksineringen i Sigdal. Blir vi nå veldig forsinket? Ja, det at Folkehelseinstituttet har stoppet utsendelse av AstraZeneca, det gjør jo at vi i Sigdal også vil kunne vaksinere færre personer. Nå ville vi i Sigdal uansett ikke fått forsendelse med AstraZeneca til veka. Da vil vi kun få Pfizer-vaksine, men også videre fremover vet vi ikke. Men det jo varslet at i den nye strategien da, som kom på tirsdag, så at Sigdal ville få 26% færre vaksinedoser, fordi det nå blir fordelt ut fra befolkningstall over 18 år, og ikke over 65 år som det var tidligere. Mm. Og det står jo negativt for oss, for vi har jo en høy andel av befolkningen som eldre her i kommunen. Ser du på den forsinkelsen som vi da er kanskje nødt til å få som alvorlig? Ja, det vi ønsket jo å få vaksinert en stor del av befolkningen. Vi har jo hatt smitteutbrudd her i kommunen. Vi har hatt faktisk ca. 50 personer som har vært registrert smittet her i Sigdal. Så vi har også hatt smitteutbrudd i hjemmetjenesten, altså blant ansatte i hjemmetjenesten og beboere i omsorgsboliger og pasienter i hjemmetjenesten. Og
disse personenes nærkontakter igjen. Så en sånn situasjon ønsker vi jo selvfølgelig ikke å komme opp i på nytt. Så det er et stort ønske å få vaksinert befolkningen. De som da så langt er vaksinert, er det stort sett helsepersonell? Med AstraZeneca så er det veldig mye helsepersonell. Men ellers med Pfizer-vaksinen så er det de eldre. Fordi at frem til nå den veka her så gikk det jo et skille på 65 år. Altså personer under 65 år skulle få AstraZeneca, og de over 65 år fikk Pfizer-vaksinen. Og det er jo grunnen til at noen personer fikk, noen yngre personer under 65 år fikk koronavaksine tidligere enn noen som var eldre enn seg. Så de som har fått AstraZeneca er jo veldig mye helsepersonell, og så er det også noen personer under 65 år som har underliggende sykdommer, som det heter. Altså, vi fikk jo noen lister fra fastlegene. De har jo gjort uttrekk av pasientlistene sine på pasienter under 65 år som er risikopasienter. Og noen av de risikopasientene skulle ha Pfizer-vaksine tidligere etter den gamle strategien, og da var de i gruppe 4 samtidig med de som er mellom 74 og 65 år, mens de som er da i gruppe 5-7, det er de med ikke så høy risiko under 65 år, men med underliggende sykdommer, de fikk da tilbud om AstraZeneca, og noen andre under 65 år fikk det nå. Men, hvis vi da ser på de store linjene, Gunnhild, begynner da du å få vaksinert stort sett alle som jobber i helsetjenesten i Segra? Ja, veldig mange. 150 personer cirka av helsepersonell er vaksinert her, i hvert fall med en dose. Så det ble jo sånn etter at AstraZeneca kom, så skulle vi jo prioritere helsepersonell. Etter det så var jo ikke helsepersonell så prioritert. I starten så var det jo ikke prioritert i det hele tatt, og så kunne vi gi 20% av vaksinedosene til helsepersonell, men så da AstraZeneca kom, så ble det veldig mange, da var helsepersonellet prioritert. Men hvordan er det da med øvrig befolkning? Har de begynt å få vaksinert også en del av de eldre? Ja, vi har vaksinert med dose 1 har vi nå vaksinert 414 personer, og med dose 2 har vi vaksinert 181 personer. Så nesten 600 doser er jo satt i kommunen til sammen av de to vaksinene, Pfizer og AstraZeneca. Vi har jo ikke fått Moderna, den har jo heller gått til de store kommunene, ettersom jeg har skjønt. Og i den gruppe 1 er jo beboere på Sigdalsheimen. De er stort sett nå fullvaksinert, både langtidsavdeling og korttidsavdelinger, og med to doser. Og ellers i gruppe 2, altså de over 85 år som ønsker vaksine, er jo også nå stort sett fullvaksinert med to doser. Og hvem er det da som nå står for tur til å få vaksine? Nå er det gruppe 3, altså de som da er mellom 84 og 75 år, som får dose 1. Dem har vi startet på, og vi ringer jo rundt og spør folk om de ønsker vaksine i første omgang, og at de vil få beskjed om hvor og når de skal møte. Det er veldig mange av de eldre som ønsker vaksine. Ja, er det mange som sier nei takk? Nei, det er ikke veldig mange. I gruppa over 85 år så var det vel 7 stykker som sa nei, og 123 som sa ja. Og i den gruppa under også så er det veldig mange som sier ja. Aller, aller fleste sier jo ja takk til vaksine, for de får det tilbudet. Kan du da antyde noe om når befolkningen i Sigdal er vaksinert alle sammen? Nei, det kan jeg ikke. Fordi at vi vet jo ingenting lenger fram enn 1-2 uker hvor mange doser vi får til kommunen. Og nå med den nye situasjonen med at AstraZeneca er satt på pause, så vet vi jo enda mindre. Så vi må bare forholde oss til de vaksinedosene vi får, og vi har jo opprettet et vaksinesenter oppe på Borrestua, som vi kaller inn til vaksinasjon hver veke ut ifra det
antall vaksinedoser vi får, og vi bemanner der ut fra hvor mange vi skal vaksinere. Vi har noen helsesykepleiere og sykepleiere i kommunen som er med på vaksinasjon, pluss at vi leier inn noen pensjonerte sykepleiere, og vi har legeberedskap, og vi har frivillige fra frivilligsentralen som hjelper til, og det er veldig god hjelp. Så nå på onsdag så vaksinerte vi over 150 personer der, pluss at hjemmesykepleien vaksinerte noen beboere i omsorgsboliger, og Sigdalsheimen vaksinerte noen få beboere og en del helsepersonell selv. Så det er mange som gjør en kjempeinnsats med vaksinasjon i kommunen her for å få gjennomført det. Men vi ønsker oss jo bare mer vaksiner. Fremover så er vi klare til å vaksinere. Og vi følger prioriteringsrekkefølgen til Folkehelseinstituttet nedover nå i alder og utifra risiko da, etter hvert. Henrik Mørk, litt tilbake igjen til deg, for du har en viktig beskjed om dem som kommer inn til landet, og som kanskje havner da i Sigdal. Det kan være arbeidstakere fra utlandet. Nå er det strengere regler for hvordan folk skal oppføre seg etter at de har reist inn. Forklar litt den beskjeden. Ja, altså myndighetene har jo innført strenge innreiserestriksjoner for å hindre smitte inn til landet. Og det er opprettet et nasjonalt kontrollsenter for innreise. Og alle som kommer til landet av ulike årsaker, de skal registrere både navn og telefonnummer og e-post og hvor de skal oppholde seg og hvor de skal gjennomføre karantene. Alt dette blir registrert i et nasjonalt innreiseregister. Og så er det som sagt altså et nasjonalt kontrollsenter som tar stikkprøver på de opplysningene som har kommet, og så er det også kommunene pålagt å følge opp dette ved tilsyn. Og det gjør Sigdal. Vi har altså da dedikert tilsynsgruppe som får uttrekk fra det her innreiseregisteret og tar da stikkprøver på de som melder innreise til Sigdal. Og det kan være både fritidsbeboere, det kan være arbeidstakere som kommer og skal gjøre en jobb. Sånn at vi fører tilsyn da på om både karantenebestemmelser overholdes og at øvrige smitteverntiltak på en måte er ivaretatt. Kan det bli en utfordrende jobb å passe på folk såpass strengt? Ja, det er krevende. Det er jo sånn at vi gjør jo ikke annet enn å konstatere de faktiske forhold. Og så må vi utifra en helhetsvurdering da se om saken eventuelt da skal sendes videre til politiet med anmodning om behandling, altså en anmeldelse. Beate Smetbakk, kommuneoverlege ei vike til, for da går du over i ny jobb. Jeg tror jeg har lyst til å takke deg for samarbeidet her på Sigdal TV, og ønske deg til lykke med ny jobb. Takk for det. Jeg har jo vært kommuneoverlege i Sigdal nå i, det blir vel 13,5 måneder, tror jeg. En måned etter at jeg begynte å samarbeide med Sigdal kommune, så kom pandemien. Så vi ble jo fort kjent i kriseledelsen, takket være pandemien, og det har vært sånn sett veldig kjekt å jobbe med kriseledelsen i Sigdal kommune. Veldig kompetent gjeng, det må jeg si. Og det er alltid artig å jobbe med flinke folk. Og så er det jo hyggelig og artig i tillegg, da. Så det har vært veldig kjekt. Og det er litt blanda følelser man trer ut. Det er mange jeg kommer til å savne, for å si det sånn. Da sier vi tusen takk for den informasjonen som du har gitt til oss og til Sigdals befolkning, og lykke til. Takk for det.